Jeg gjør jobben min som lærer, det er å møte elevene og se dem og ta dem på alvor og gjøre alt jeg kan for å hjelpe dem sånn at de får ut det potensialet som ligger hos hver enkelt. Og det er utfordrende nok, men det er jo også grunnen til at jeg er lærere, for det ligger uante muligheter her, og det er masse flott ungdom som vil noe, og som har masse å bidra med, og som vi som lærere også lærer mye av. En ting er den faglige biten som er viktig, men du kommer ikke i mål der hvis de ikke stoler på deg og har tillit til deg, så det må også ligge i det. Vi som miljøpersonale blir stadig mer bevisst hvor spennende og lærerikt dette feltet er, ikke minst i forhold til egen kommunikasjonsevne. Og vårt mål, vårt produkt, det er økt helse for målgruppa vår. Det å se at folk vi vanligvis regner som lite produktive, som en stor utgiftspost egentlig på samfunnsbudsjettet, er med og trekker det store lasset, det er veldig sterkt å oppleve. Og det gir meg troen på at vi er på riktig vei her, og det gir meg mot til å fortsette å forme Tranveien Dagsenter sånn som vi stemmer. Grunnen til at jeg valgte Frogn kommune er den store variasjonen. Jeg jobber mye med byggesak og får muligheten til her i Frogn å både jobbe med saker som vedkommer landbruk og også kystsonen vår. Jeg får jobbe med nye bygg og antikvariske bygg. Jeg får også muligheten til å påvirke andre områder, som for eksempel arealplanlegging. Generelt fordi Frogn er en mindre kommune, så får jeg muligheten til større nærhet til andre fagområder enn bare mitt eget. Her på kjøkkenet Grande er det 6 ansatte. Det er 4 fagutdannede kokker, 1 fra restaurant og så er det 3 fra institusjon. Vi produserer ca. 170 porsjoner middag hver dag. Vi sørger for å levere en ernæringstett kost. Grunnen til det er at de spiser veldig lite. Det er veldig mange som spiser små porsjoner middag. Og det sier seg da selv at det må være en ernæringstett kost. Det å jobbe i andres hjem er en helt annen måte å jobbe på enn i institusjon. De aller fleste ønsker å bo hjemme, selv i en avsluttende fase av livet, og det kan vi legge til rette for. Det vi ofte opplever er at pasienter som kommer fra sykehus, som er meldt med et stort hjelpebehov, ofte klarer seg veldig fint når de kommer hjem til trygge omgivelser og med litt støtte fra oss. Det er veldig viktig å ha flere menn i barnehagen for å skape et mangfold og gi alle barn en mulighet til å ha både menn og kvinner i livene sine. Vi må bryte den myten om at det bare er damer som skal jobbe i barnehage. Altså det er en kollektiv oppfattelse i vårt samfunn som gjør at det, som tilsier og appellerer til at det er damer som skal jobbe i barnehage, og ikke menn. Vi må sette menn sammen. De få mennene vi har, de må sette sammen for å jobbe sammen. Hva som er kulere enn å kunne ta med seg et par barn ut i skogen og ta med spikkekniven, en øks og hammer og ja, det gjør manneting i barnehagen. For å få flere menn i barnehagen så tror jeg det er ekstremt viktig at menn får vite at de kan være med å styre sin egen barnehage og at det ikke bare er damene som bestemmer, men at man faktisk har en stemme på sin egen arbeidsplass.